Hei, Johannes. Du er jo vår nye triksekonge. Hvordan har du fått alle de ferdighetene? Det startet da jeg var yngre. Begynte å trikse sånn i 10-årsalderen. Så filmer på YouTube. Synes det så kult ut. Og begynte å prøve det selv. Akkurat. Så etter hvert som jeg har blitt eldre, så har det gått over mer til bare vanlig fotballspilling. Du får ikke så mye nytte av det på banen, men det er en morsom ting å holde på med sånn på siden av. Ja. Men du skal vise oss noen triks. Vi skal lage en liten trikseserie på ulike ting som de som er unge kan øve på. Ja. Du har noen du vil vise nå? Hvilket du har tenkt å vise først? Jeg kan begynne med et enkelt triks. Bare balansere ballen på huet. Mm. Hva er det som er viktig når du skal gjøre det? Ja, det er litt vanskelig å si. Folk har jo forskjellige panne. Ja. Så det er viktig å finne et godt punkt da. Ja. Hvor du føler du har... Der du har på en måte best kontroll på den da. Ja. Så er det egentlig bare å bli vant til ballen. Hvor lang tid kan du stå sånn da? Jeg kan vel egentlig stå sånn her så lenge jeg vil. Når du har fått inn, hvis du går litt ned på nesen og kysser den. Kysser ballen, ja. Det er utrolig bra. Du klarer jo å legge den opp sånn da, bare med bena. Ja, det er når du begynner å bli trygg på det her da. Bare ha den der, og blåser det veldig da. Ja. Du klarer det likevel. Når du har holdt den her en stund og begynner å få kontroll på det, ja. Kan du begynne å øve på enten triksen opp. Det er litt lettere å legge den rolig sånn. Så bare legge den opp sånn. Når du er blitt veldig god på det, så kan du øve på å legge den. Ja, der ser du, det er ikke så lett. Nei. Kan du øve på å legge den på? Siden av huet. Men det er kanskje greit å bli komfortabel med å bare ha den opp på panna først. Du kan jo legge deg litt ned på skulder og trykse litt opp på huet. Sånn forskjellig. Kjempebra, Johannes. Det var del 1 av triksekurset vårt. Jeg gleder meg til fortsettelsen. Lykke til videre.